Ja, folkens, vi ønsker alle våre kunder en gledelig jul, og vi takker for et vanvittig flott år. Før vi drar i gang et helt nytt år, skal jeg gi dere et lite tips til menyen på nyttårsaften. Hva med fersk indrefilet av reinsdyr? Prøv det! Kun 169 kroner per kilo. Det blir for mye mat i jula, sier mange. Og vi svarer, det blir aldri for mye god mat. Godt nyttår!